Für alle hier, die den Regenbogen auch im Dunkel sehen und die Wahrheit, die im Verborgenen liegt. Für alle hier, die die ungesagte Worte verstehen. Für alle, die sing ich ein Lied. Dette Radioresepsjonen. I det hele tatt jo resepsjonen stedet. Radioresepsjonen på P3. Everybody in the house, come on, let me hear you say whoa, whoa. Everybody in the house, come on, let me hear you say whoa, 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 whoa. God fredag, ladies and gentlemen. God fredag til jenter og gutter over hele Norge som har benket seg rundt radioapparatene for å få med seg siste utgave av det populære radioprogrammet Radioresepsjonen. Heisan, sveisan. Hei til deg, Bjørte. Hei til deg, Steinar. Hei til deg, Tore. Hei til deg, Steinar. Og det er en så god fredag i dag. En kongefredag. Vet du hva? Vi er så oppspilte og gira. Jeg er sikker på at vi har alle en ganske høy puls. Men hvorfor er vi ikke på baren? Much has been said of the strumpets of yore, of wenches and baldy house queens by the score, but I sing of the baggage that we all adore. The landlord's daughter! The landlord's daughter! Der var vi, vet du, tilbake på The Mouse and the Donkey, den brune kneipa på hjørnet der hvor du vet. Nei, sånn, vi svinger seilen. Hva drikker du i dag, Bjørte? Jeg har så lite penger at jeg drikker bare et glass vann, jeg. Nei, så trist! Har du ikke hørt lønning nå? Er det ikke lønning den 12. Jo, men jeg, det er tomt. Det er tomt allerede. Ja. Tore, hva drikker du? Jeg drikker en nederlandsk krons. Ja. Er det noe chaser, eller? Nei, ikke chaser. The Lord's daughter! The Lord's daughter! Jeg har valgt det andre nederlandske alternativet, nemlig en Heineken. God gammelags Heineken. Ja, ja. Så vi skal godt ta skrålet. Takk for det. Det er en god fredag, selv om man ikke nødvendigvis skjenker seg pærefull på den lokale puben, og det skal være mulig å ha det trivelig allikevel. Bjørte, du ser så godt ut i dag. Si tusen takk for det. Og kan ikke du fortelle litt om hva du har på deg? Fortell litt historien om den skjorten. Kan du prøve å skildre det sånn at det blir tydeligere for lytterne? Altså, denne skjorten, den er grå, den er kortarmet, den er ærmet. Den har litt sånn Arne Husvegg-stil over seg. Men den har to små, frekke brystlommer som ikke er i tradisjonell lommeforstand. En lommeforstand, ja. Er det en regel å begynne med fargen når man skal skildre ting på radio? Kan det være en tommelfingerregel fra nå av? Ikke fra nå av, kan det være det? Begynn med det, bare vær så god, si fargen. Grå. Er den grå? Blågrå? Eller charcoal? Nei, blågrå. Blågrå. Jeg tror det er charcoal, eller? Mhm. Altså, og historien bak, du spurte noen etter den? Nei. Jo, jeg spurte etter det. Ok. Den ble kjøpt i United Kingdom i sommer, så den er ikke så veldig gammel, så jeg regner med den må i hvert fall holde frem til neste sommer. Flott. Og hvis vi skal bare gå igjennom da, hva vi alle har på oss, Tore, du kan jo skildre din overdel. Ja, det kan jeg godt gjøre. Jeg har en mørkeblå t-skjorte med bilde av en ung Keith Richards på. Det er en humoristisk t-skjorte, for det står at jeg ønsker Keith Richards som president, da henholdsvis i USA. Ja, det var vel en stund siden man ønsket Keith Richards som president, fordi nå begynner han å bli litt tåkete. Ja, på grunn av hans helsetilstand så vil jeg ikke anbefale hverken demokraterne eller republikanerne å kjøre Keith Richards opp som deres presidentkandidat, i hvert fall ikke til dette valget. Nei. Men der er jo flere tidligere presidenter som har levd et liv fullt av hurlumhei, og så i tåkete tilstand faktisk blitt stemt inn i Det Hvite Hus. Så det kan jo skje igjen. Ja, tenker du på Ronald Reagan, kanskje? Ja, det tenker jeg på. Og andre. Ja. Nå er det ikke sånn at jeg mener at han ikke kan bli president i USA på grunn av at han drikker, for det ser jeg ikke som noe hindring overhovedet. Det jeg først og fremst tenker på er hans helsetilstand, fordi han har det med å skade seg mye, og jeg tror at han ikke har så mange år igjen. Det ville overraske meg veldig i så fall. Er han en selvskader? Ja, han er en emo-selvskader. Men jeg må bare for å si, Steinar, unnskyld at jeg bryter av nå, men jeg er i stor form i dag, så jeg må bare si at på den t-skjorten til Tore, så er jo Keith Richards usett vanlig lik kasinostil. Ja, så hver gang du har på deg den t-skjorten, Tore, det er ikke for ofte, så må jeg bare tenke på kasinostil. Kjempebra.
Er det, er det noen som er interessert i hva jeg har på meg, eller må programlederen komme i bakleksa nå atter en gang? Vet du hva? Du er så veldig flink til å ikke sette deg selv først. Jeg er det. Derfor spør du oss først, hvordan ser vi ut i dag? Så flink jeg. Men nå for Adel, Steinar, nå skal du få spille rom. Fortell oss om t-skjorten. Mørkeblå t-skjorte, enkelt motiv, Punky Brewster fra Punky Jenta Metall, som gikk på NRK 80-tallet, avbildet sammen med sin Golden Retriever, står Punky Power. Humoristisk ment, og altså, hensikten med den er at forbipasserende skal trekke på smilebåndet, er det ikke? Jo, fordi, altså, jeg tenker sånn, skal han tjukken der, han rare fra P3, går han rundt med en Punky t-skjorte? Jeg blir usikker, og jeg liker å få folk til å føle seg usikre. Ja, for jeg blir usikker, for jeg lurer på, er Steinar Sagen vilt begeistret for bittesmå jenter med musefletter? Jeg synes de er søte, og hvis du har sett hun Punky i den dag i dag, altså når i voksen alder, ja, så ja, det hadde vært en investering å blitt sammen med Punky for 15 år siden. Skjønner. Dette er Big Bang, early December, fredag i Radioresepsjonen. Big Bang, early December i Radioresepsjonen på NRK P3. Det... Det er bare til å følge kjøreplan, Steinar. Ja, ok, bare les fra manus. Står det pausering? Det står pausering. Jo, hva har vi gjort i løpet av de siste 24 timene? Bjørte, vær så god. I går så tok jeg bussen på vei fra jobb. Jeg havnet ved siden av en kar på bussen som leste en tjukk, svær en bok som så ut som en slags science-fiction-bok. Det var så veldig rare kruseduller på utsiden at jeg klarte ikke å lese hva boken het. Det var ikke egentlig, men det kommer noe mye mer fantastisk nå. For denne unge personen, han hadde en uvane. Jeg er ikke sikker på om han var forkjølet, men jeg tror mer det var en sånn et tics. For det å være forkjølet er jo ikke en uvane. Nei, nei, men han hadde et sånn tics som gjorde at han satt hele veien sånn nesten litt utiks, det der. Ja, utiks. Nei, uetisk, tisk. Uetiks. Nå er jeg utkjørt. Unnskyld. KLM-humor. Ja, unnskyld. Jeg ja, rett og slett. Så jeg gikk av på en busseholdeplass tidligere enn jeg strengt tatt ønsket. Fantastisk. Fordi at jeg... Akkurat det synes jeg var. Ja, det var... Ja. Jeg prøver ikke å gjøre den historien her til noe større enn det. Det er ikke sånn. Altså. Du gjør det. Du prøver å gjøre den sånn. Jo, nei, jeg gjør det. Okay. Så gikk jeg av en holdeplass tidligere enn jeg var nødt til, og så gikk jeg inn i en butikk, og så kjøpte jeg meg 6 stykk vinkeljern, tror jeg det heter, som vinkeljern som man kan sette under hyller, for at hyllene skal stå fast og ikke falle ned. Men vinkeljern, heter det det? Jeg vet ikke om det heter vinkeljern. Det heter sikkert vinkeljern. Ja, hvis du sier det heter vinkeljern, så heter vinkeljern. Han på butikken, jeg sa, jeg skal ha noe som jeg ikke helt sikker på vet, men jeg tror det heter vinkeljern. Ydmyk som alltid, Bjarte kom inn i butikken. Jeg vet ikke helt hva jeg skal ha, men jeg skal ha noe som holder hylle på plass. Du visste hva jeg ville ha, men jeg visste ikke hva det heter. Åh, unnskyld. Så det var... Men så det var bare... Jeg skal ha noe, men jeg husker... Ja. Det var bare et slumptreff at du gikk av på stasjonen før, som faktisk viste seg å være da nærmere jernvarehandelen enn den du egentlig skulle gå av på grunn av han som hostet og leste science-fiction-bok. Jeg tror det heter slumpetreff. Okay. Hva da? Rumpetreff? Nei, slumptreff, sa jeg. Men det heter kanskje rumpetreff, da? Rumpetreff er noe helt annet. Det, ja, det holdt på å rumpe meg borti et rumpetreff i Berlin en gang. Oi, oi, oi. Ja, det er rumpetreff, det smekker alt. Ja, så jeg holder unna rumpetreff. Det anbefales ikke hvis du er på den heterofile siden. Kan jeg fortelle hva jeg gjorde i går? Men var det, fikk du disse, fikk du tak i det? Det du skulle ha, de vinkeljernene som du kaller det? Kan jeg fortelle hva jeg gjorde, har gjort det siste 24 timene? Tore, kjør på! I tillegg til å gyve løs på det nye kryssordbilaget i Allers, så var jeg også og hentet sykkelen min her på NRK i går kveld. Du snakker selvfølgelig om hybridsykkelen nå. Jeg snakker om DBS-hybridsykkelen min, som jeg har gått i anskaffelse av med dempegaffel og sete. Og det hele. Og det hele, bagasjebrett og skjermer. Og grunnen til det som har skjedd er at jeg har kommet inn i en lei rytme ved at jeg har syklet til jobben. Gud vet hvordan jeg kom meg hjem den gangen, men for jeg pleier alltid å drikke meg full før jeg går hjem fra jobben. Ja. For jeg har en flaske med Calvados i skrivebordskuffen min, som jeg pleier å nippe til før jeg drar hjem. Så jeg må ha tatt bussen hjem og kjørt til jobben dagen etter, og sånn sett så kommer det inn i en veldig lei rytme. En jævelsirkel, vil jeg si. En jævelsirkel som gjør at du da før eller siden enten må ta kollektivtrafikk eller hente sykkelen din etter arbeidstid. Jeg skjønner. Så det gjorde jeg i går. Jeg kjørte til NRK på kveldstid etter at det har blitt mørkt. Jeg pleier aldri å være her etter at det har blitt mørkt. Puttet sykkelen i bilen, kjørte den hjem. Og så gikk jeg videre da på det nye kryssordbilaget i Allers.
Er det lov for oss andre å komme med spørsmål? Han, er det til meg? Jeg kan til meg. Ja. Kan faktisk, men pass på å ikke bygge opp under sånn at han snakker forteller veldig mye mer. Mm-hmm. Jeg skal ikke, nei, jeg kan godt bare stille ja-nei-spørsmål for den saks skyld. Kom, du selvfølgelig stille spørsmål. Ja, jeg lurer på aller først, det første spørsmålet mitt, Tore Sagen, er hvor i all verden fikk du tak i Allers? Du var ikke i butikken og kjøpte et Allers til deg selv for å løse kryssord? Nei, jeg og moren min har en ukebladutvekslingsordning som gjør at når hun er ferdig med Allers, så kan jeg ta det over, og hun løser ikke kryssordene der. Nei, heller Sudoku'en eller Kakuro'en, så jeg får de da henne. Og hva får hun av deg? Hun får ikke noe av meg. Det er bare en sånn man har innad i familien. Så hun får ikke alle menn-samlingen din? Nei, altså, alle menn-samlingen min samler jeg på selv i sånne plasspermer. Alle menn er heller ikke et ukeblad, dessverre. Det var min feil. Månsvarensinn, da spiller du ingen rolle. Jeg tror det er alle fuglene, faktisk. Alle fuglene. Personlig så går det mye i opppussing for min del. Jeg er ikke ferdig med terrassen min enda. Malen. Det er veldig tungt. Jeg er veldig lei nå. Jeg hater meg selv. Jeg hater livet mitt. Det skal du ikke gjøre, Steinar. Ja, men jeg gjør det likevel. Jeg hater gutt, livet ditt. Du er en fin fyr. Jeg er en fin gutt, jeg. Men jeg skjønner at du holder på å male på den terrassen din, for det er jo det er ikke grenser for hvor mye maling du har på fingrene dine når du kommer på jobb. Ja, for å være litt tøff og litt røff. Ja, det er det jeg lurer på. For så mye søler du ikke. Du maler bevisst litt ekstra på fingrene for at du skal Egentlig så tenkte jeg skal jeg dyppe hele hånda opp i malinga, så det kommer helt hvite hender. Skulle nesten ikke tro det kommer noe maling på veggen i det hele tatt. Vær forsiktig så ikke søler på veggen da. Nei, det er en jovial fredag ettermiddag her i radioresepsjonen. Det jeg tenkte jeg skulle si i stad, som jeg ikke kom fram til, var å fortelle litt om hva som skal skje i sendingen. Ja, det var lurt. Fordi vi skal ha radioresepsjonens sjamaikanske one-liner-spalt i dag, og det betyr at vi er helt avhengig av at dere lyttere sender inn tekstmeldinger til oss med disse one-linerne på. Mm. Og kanskje du, Tore, kort kan fortelle hva en one-liner er? Ja, det er så enkelt. Det er bare en kort liten vits som vi legger på en trommeroll etter. Den trenger ikke være mer enn en til to setninger, og det spiller ingen rolle hva slags tegnsetting det er da imellom. Nei, nettopp. Så bra. Og mange har gjort det allerede, for folk har skjønt at vi har en databank der vi lagrer alle disse one-linerne, og vi bruker de da når vi finner det for godt, altså i dag. 1987, kodord er resepsjon, eller rr@nrk.no. Send inn dine one-linere, og lag de helst selv, eller finn noen som vi ikke har hatt på lufta før. Det er litt vanskelig, men prøv det fram. Vi skal høre Gorillaz. Dette er Clint Eastwood i Radio Reception. Amazona, og det var den norske gruppa Monté som stod for musikken nå de siste 3 minutter og 26 sekundene. Her i radioresepsjonen på P3, og det er Bjørte Perl Kjøstheim som Hei. Sitter i studio her sammen med Tore Sagen Hei. Og Steinar Sagen. Hei. Så det er, alt er duket for at det skal bli en vellykket sending. Vi er jo godt i gang, for å si det sånn. Absolutt, og vi har jo også lest gjennom manuskriptene våre før sending. Ja, øvd, ja. Og det er knallgod manuskript til denne sendingen i dag. Ja. Så gleder jeg. Tore er litt fortvilt nå. Han sitter og klør seg i pannebrasken fordi han skal ha stand-up comedy i dag, som vi alltid har på fredag, lørdag og søndag. Mm. Og Tore, hvordan går det med arbeidet ditt? Nei, jeg har ikke fått så mye tid i forkant til å jobbe med materialet, men det jeg vet så langt er at det skal handle om høst. Mm. Og det er egentlig det jeg vet. Jeg prøver å få noen stikkord. Det er veldig mange stand-up-komikere som blir utsatt for akkurat dette problemet, ja. At de faktisk sitter bak scenen og bare tværer ut noe. Og det problemet har jeg nå. Så det er ikke, du skriver, altså, det er ikke, altså jeg trodde alle stand-up-komikere var improvisert, at de bare snakket litt sånn. Ja, det virker det, for stand-up-komedie er en veldig muntlig form, mm. men det er ofte et veldig strikt manus. Okay. Og der er det også sceneanvisninger for hvordan du skal bevege deg, at du skal slenge mikrofontråden for eksempel rundt. Mm. Det er veldig viktig. Mm. At du skal se ned og si faen. Lavt for deg selv. Det står ofte i manus. Andre ting også, som at man sier går det bra eller? Og så er man veldig glad. Og så gjør man det. Sorry. Det er skrevet i parentes. Ja, det er sceneanvisninger, så jeg har skrevet i kursiv. Og jeg har akkurat som ja, manus er skrevet i kursiv. Nei, manus er ikke skrevet i kursiv, men sceneanvisningen er skrevet i kursiv. Går det noe å skru om på det at man skriver alt det man skal si i kursiv, og så skriver man sceneanvisninger i rett vanlig? Ja, det tror jeg er mye smak og behag, men den opprinnelige malen er å skrive da det du skal si i vanlige rette bokstaver. Ja. Hvis du skriver manus til deg selv, så kan du selvfølgelig bytte om på kursiv og vanlig så mye du vil, ja. Men hvis du begynner å skrive for andre steiner, så er det kjempeviktig at du holder deg til de vanlige kjørereglene. Formateringen, som heter. Skjønner. Sceneanvisninger i kursiv også. Akkurat. Hvis det er noen som skal rope, så skriver du det i caps lock eller store bokstaver. Skjønner. Ja, men det er godt å vite. Lykke til, Tore, videre. Du får bare skrive på når du har anledning
til det under sanger og sånn. Det skal jeg gjøre. Jeg kan også skrive noe mens vi snakker også. Det er vanskelig. Det er vanskelig. Vi skal også til Fisnes kommune igjen i sendingen i dag, og så det er, kan man jo glede seg til. Forrige møte med Fisnes kommune var jo et gladmøte. Det er en FRP-kommune. Mm, det er hvor de faktisk, ja, faktisk også etter valget fikk Fisnes 100% oppslutning fra FRP. Ja. Det er en liten kommune helt nord i Hordaland. Mm. Kan bare si også at i disse dager så er det festdager i Fisnes. Ja, de går under motto eller plakaten Fisnes i fest. Fisnes i fest, ja. Mm. Er det en årlig festival? Det er en årlig festival, ja. Ja, men så, ok, skal vi gøy høre en lite glimt fra hvordan det står til Fisnes i fest. Kanskje ikke skru forventningene så veldig, veldig høyt. Ja, det skal jeg lover ikke gjøre. Nei, det må ikke. Trude Sagen, vår felles søster Tore, hun har tatt kontakt med deg atter en gang. Ja, det stemmer. Hun har så mye rart på hjertet, og det skjer jo så mye i hennes liv. Faktisk mye mer enn det skjer i mitt eget, selv om hun da på mange måter har et fattigere liv. Jeg blir bekymret for det noen ganger, på grunn av pillemisbruk og sånt, men det virker som hun har kontroll på det. Ja, det eneste hun gjør er jo bare å senke da alderen for når hun antageligvis kommer til å dø. Utover det så har hun ikke så store problemer. Nei. Litt rart at aldersbladene til din mor havner hjemme hos deg og ikke hjemme hos henne. Ja, hun leser ikke alders. Nei, nettopp. Nei, hun går på nettet, hun leser alders på nett. Og leser Playgirl også, selvfølgelig, på nett da. Som egentlig er et homomagasin, men det er jo nakne menn, så det må jo fungere for kvinner også. Ja, det skal fungere veldig bra for Trude, har jeg hørt. Ja. Men vi skal få høre mer til Trude straks. Før det skal vi høre nye låter. Nå begynner han å bli gammel da. Foo Fighters, dette er The Pretender i RR. 1987 kodoresepsjon, hvis du har en one-liner også. Ha en fise fin fredag. P3. Hei, det er Tore. Hei, Toremann. Det er søstre de som ringer deg. Hei, Trudemor. Hvordan går det med deg? Ja, jeg klarer meg, skjønner du. Ja. Meg skal du ikke være bekymret for. Jeg har bein og nesa som bare faen. Jeg er en sterk dame med bestemte meninger. Å, ja. Ja, det er jo bra, da. At du har bestemte meninger. Ah, ja, det ja. Jeg er premenstruell som 10 ville hester, skjønner du. Og da ble jeg så jævla edgy. Jeg får slutt til å drepe noen når jeg er premenstruell for tiden, jeg, Tore. Ja, vel, ja. Jeg hadde sikkert prøvd å drepe deg også hvis du var her. Heldigvis for tyrkeren så går jeg på de sterkeste antidepressiva som kan kjøpes for penger. Ja, det er jo flaks da. Jobber du noe nå? Ja, fikk jobbtilbud i går da fra Babyland. Ja. Hørte meg ville bli daglig leder for Babyland Lørnskog. Ja, men gratulerer da, så moro. Det snør i helvete før jeg tar meg en 100% stilling som noe som helst, Tore. Ja. I hvert fall ikke på Babyland. Nei du, Tore, 15% i uka er mer enn nok for meg. Hvis de tvinger meg så skal jeg ta det for retten, jævla kapitalist-horer. Nå, nei, de lurer ikke meg. Men tror du tjener du noe på å bare jobbe 15% da? Ja, jeg tjener litt grann. Det er ikke det jeg tjener mest på. Men har du flere jobber, tror du? Ja, det jeg tjener mest på er å selge fotjobber til gutta på lagret, vet du. Du selger hva for noe til gutta på lagret? Fotjobber. Fotjobber? Har du ikke hørt om fotjobber? Wake up and smell the pulverkoffe. Vi lever i 2007, og lillebroren min vet ikke hva en fotjobb er. Ja. Vet du hva, Tore? Jeg blir flau av deg noen ganger. En fotjobb betyr at i stedet for en handjobb, så bruker jeg... Ok, greit. Og du selger deg til gutta på lagret, rett og slett? Fy faen, nå får det til å høres ut som jeg er en simpel jævla hore, og det er jeg ikke, Tore. Nei. Hvis noen kan ha glede av de gamle beina mine, og jeg kan tjene noen skrapelodd og en hundrings på det, så skjønner jeg ikke hva som er gærent, jeg. Så du får skrapelodd for å tilfredsstille gutta på lagret med føttene dine? Og en hundrelapp, Tore! Og en hundrelapp! Herregud, Trude. Å ja, bla, bla, bla. Ikke kom med moralpreken i meg. Jeg prøver bare å tjene til livets opphold, jeg, Tore. Herregud. Men hvor går grensa for deg, Trude? Hva sier Ømer dette her? Ømer trenger ikke å få vite om dette. Han, da. Han sier at vi har unge nå, da. At det er på tide å bringe Atatürk-navnet videre. Herregud, da. Og ja, har du lyst til det, Trude? Ja, jeg vet ikke, Tore. Jeg tror det er noe gærent med meg, jeg. Hva er som har skjedd, da? Tore. Du er den eneste jeg kan snakke med om dette. Jeg har fått så jævla tørr skjede. At du har fått? Tørr skjede, Tore. Tørr skjede. Den har størknet. Det er ikke regntid lenger i Amazonas. Jeg trenger oljeskift. Rostbiffen har blitt beef jerky. Den er så tørr at du kan bruke som opptenningsfett, Tore. Trude, jeg tror kanskje at du skal snakke med noen andre enn meg, altså broren din, om at du har fått altså de problemene der. Er det ikke en lege du kan gå til eller noe sånt da? Jeg går ikke til gynekologen min. Antonio er for nydelig, og jeg synes det er flaut, jeg. Jeg er egentlig litt interessert i han, Antonio. Han har så varme, lubbende fingre. Jeg tror du kanskje må få deg en ny gynekolog, jeg tror det. Ja. Og ellers, Tore, noe nytt? Nei, ikke noe særlig. Jeg sitter jo her og hiver i meg sovepiller og vikingfjord, og jeg da. Så du kunne jo tatt deg en tur etter jobben eller noe. Skal ned på legevakta og pumpes i 60-tida da, men du kunne kanskje komme etter det eller noe sånt. Ja, så kan du ta med meg en halv kilo kjøttdeig da, vet du. Familie deg, Tore! Ja. Familie deg er like god som kjøttdeig den.
Kjøp med en 4-pack Pepsi Max og noe grass da, så gjør vi en fest ut av det, Tore. Ja, jeg kjøper med familie deg og Pepsi i hvert fall. Greit, det kjiping. Glad i deg, vet du, Tore. Glad i deg, jo. Glad i deg, vet du, Tore. Jeg glad i deg, jo. Du betyr alt for meg, ja, da. Ja, du også, Trude. Du broren min, du. Ja, du søstra mi. Ja, du så glad i deg. Jeg så glad i deg, jo. Kosa, Tore. Kosa. Og ses etterpå. Det gjør vi, ja. Glad i deg. Glad i deg. Glad i deg. Ha det. Glad i deg. Radioresepsjon, fredag, lørdag, søndag, klokka 4, P3. Sweet dreams are made of this Eurythmics i radioresepsjonen på P3 og en liten fun fact om Annie Lennox som jo fronter dette svært populære orkestret som hadde sin storhetstid på 80-tallet så ligner hun, Annie Lennox litt på vår tante Beto, husker du det? Ja, det er helt korrekt, det er i hvert fall en ung Annie Lennox, altså hun hadde jo veldig kort hår, så det var vanskelig å se men ansiktstrekkene er slående like Tante Bitten bor nå i Trondheim. Det stemmer. Like utenfor Trondheim. Mm-hmm. Hvis du ser en litt eldre dame som ligner litt på Annie Lennox, og du er i Trondheim, så er det sannsynligvis Tore Steinhardt, Tante B. Mm. Jeg vil jo bare få føye til det at jeg synes ikke at Annie Lennox var den som lignet aller mest på Tante B. Nei. Jeg synes jo at TV-stjernen Murphy Brown var også fryktelig, fryktelig lik. Tenk på skuespillerinnen som spiller Murphy Brown. Jeg vet ikke, spiller karakteren Murphy Brown i denne serien om dette nyhetsteamet. Kan vi si en blanding av Annie Lennox og Murphy Brown? Kan vi ikke gjøre det da? Der har du vår Tante B. Mm. Tante Bitten. Nå virker kanskje brødrene Sagen litt kalle. Det er altså mor til Trude. Er det mor til Trude? Ja, det må være det da, hvis det tante. Nei, hun søstra vår, hun. Nå er du ute på syltinn historie. Nå kjenner du ikke dine egne familieforhold. Vi er tre i søskenflokken. Det er deg, Tore Sagen. Det er meg, Steine Sagen. Så er det Trude Sagen. Og så er det... Åja, så det er tanta vår igjen. Ja. Altså, Tante B er... Det er ikke mora mi. Det er en... Nei, Tante B er ikke mora di. Nei, det er sant. Nei, det er en helt annen. Det er av navnet, selvfølgelig. Det er av navnet Tante, som da betyr søstera til enten far eller mor. Ok. Mm. Det er sikkert fristende å sende en hilsen til Tante B i Trondheim nå. Det er veldig, veldig fristende. Ja, men vi skal jo helst ikke være et hilseprogram. Nei, nettopp. Så da... Skal vi, Tore, sende en hilsen, du? Nei, jeg vet hva, jeg gjør det du. Hvis Tante B hører på, lenge siden sist, håper vi ses til jul. Ja, kos og klems. Det kan du si det, Bjørte. Du er på hennes alder. Kanskje dere kan bli sammen? Jeg kan ikke si koser klems. Kanskje dere kan bli sammen. Da kunne du blitt vår onkel. B, hvis du ledig, så hukker vi opp. Hukker opp til jul da, vet du. Ja, ja. Kjempefint. Så bra da. Vi skal begynne med en spalte som vi har hatt noen ganger, nemlig den jamaikanske one-liner-spalten. Tore, du fniste så fælt under denne jinglen, som, hvorfor gjorde du det? Nei, det er flere årsaker til det. Litt av grunnen var at jeg hadde glemt at Tante B ikke var moren min. Det er dumt. Ja, det blir for dumt, altså. Sånne ting man må holde seg for god for. Ja. Jeg sa jingle, ja. Ja, det skal vi ikke si. Vi har hatt et seminar nå, som gikk over 3-4 dager i forrige uke, her i P3, der blant annet, altså det er bare en av mange ting, men det er ikke lov til å si jingle på P3 lenger, så det må vi prøve å finne et annet ord for. Ja, men det var vel strengt at ikke en jingle heller dette her, for dette var vel... Vær sånn, ikke si jingle. Ikke si det. Unevnelige. Men, ja, dette var vel egentlig ikke det unevnelige, men en slags kjenningsmelodi. Ja, er det lov å si kjenningsmelodi? Ja, det vet jeg ikke. Det vet jeg ikke. Men det var, la oss kalle det en melodi som synger og presenterer spalten. Er det lov å si spalten? Spalten er vanskelig. Det er veldig vanskelig. Det er komplisert å drive radio også. Folk tror det er gjort en håndvending. Etter det siste seminaret. Ja. Så mye regler. Ja, fryktelig mye regler. Jeg vil gjerne begynne spalten med å rette kritikk. Den er først og fremst mot oss selv. Det er klart du skal få begynne. Det må være lov å si one-liner-spalte, for ellers så går det ikke an. Det er vanskelig. Nei, det blir for vanskelig. Og det handler om er one-liner-spalten, faktisk. Mm. Og bare unnskyld meg hvis jeg sier spalte for ofte. Er det meta-one-liner? Nei, det er ikke meta-one-liner, men det er en lei tendens som har blusset opp veldig i det siste. Mm. Og jeg tror det er mye Bjarte sin skyld, fordi han har begynt å forherlige stoffet hasj. Så ofte så har vi fått veldig mye one-liner som handler om hasj og pott og andre kjekke kanaler, for eksempel rev, ja.
rass og sånne ting. Det er rart at jeg er blitt en sånn talsmann og en forherliger av hasj. Ja. I og med jeg ikke er så veldig ivrig bruker av dette stoffet. Ikke så ivrig, men du er glad i ny og ned. Til jul og påske og andre høytider. Ja, det må være til religiøse høytider. Røddagene, røddagene. Ja. Hvor du må ta det ned, liksom. Ja. Ja, det, men jeg skal ta den. Det er et tydelig eksempel, og det er en veldig lei tendens. Er det lov å snakke om hasj, egentlig, på Petre nå, etter seminaret vårt? Ja, men jeg kan ikke huske at hasj var noe i det skrivet jeg fikk. Nei, du får lese fotnotene. Ja, jeg får gjøre det. Mm. Ta den. Ta, vær så god, Tor. Du tar den. Den er fra John og JJ. Hei, John og JJ. Han skriver, hva får man hvis man putter en bukett tulipaner i hasj-teen? Som han da er glad i. Ja. Noen som vet det? Nei. Nei. Blomsterpotte. Det kommer til å bli den siste hasj-one-lineren jeg kommer til å gjøre, så det er bare slutt med det hasj-greiene. Men det er jo kanskje, altså i tillegg til at Bjørte forherligger dette milde narkotiske stoffet, så er jo det at den sjamaikanske denne one-liner-spalten gjør jo, fordi altså potte og sånn er jo en naturlig del av den sjamaikanske kulturen. Ja. Jeg kan godt ta neste steg. Ja, det drever, altså. Her kommer en one-liner som er som følger. Det er fra en anonym. Hvorfor kan ikke jeg fise når Scarface? Og vedkommende skriver også. Denne her har du sikkert hørt før, men har ikke faktisk ikke hørt. Nei, jeg trodde heller ikke jeg hadde hørt. Det var ganske morsomt. Scarface er jo morsomt. Ler Tore ironisk nå, eller... Nei, det var ikke det. Skal jeg ta henne, eller? Vær så god, Steina. Jeg har gledet meg til å ta denne som vi skal lese opp nå. Ja, så bra da. Ja da, og det er kanskje en av de morsomste vannene jeg har hørt på lenge. Nei! Det er fra Satur. Hei, Satur! Er det han med de rare kontantklinsene i Satyricom? Det er Satyr, det. Satyr, ja, blant. Det er sikkert broren hans, eller kusina. Eller tante. Satur altså skriver, hvilket dyr i skogen er det som ikke mangler noe? Nei, faen, det vet jeg ikke. Hare! Ja, den er veldig fin. Den er god, den. Kjempegod online. Tusen takk skal du ha, Satur. Ja. Kan jeg ta en fra Inge? Hei, Inge. Hei, Inge. Hvorfor kan ikke jeg få øl når Inge... Unnskyld. Hvorfor kan ikke jeg få øl når Inge fær... Øl. Ja, skjønte Bjørte den selv? Jo, jeg skjønte han. Ja, men da, og det synes jeg var så morsomt at han som hadde sendt inn, eller skrevet, han heter jo Inge han også. Men ta den en gang hvorfor til. Hvorfor kan ikke jeg få øl når Inge fær øl? Inge får øl. Det er liksom, det jo ikke Inge får øl. Det er Inge fær øl. Ja, men det skal være liksom Inge fær øl. Inge fær øl. Når Inge fær øl. Ja. I dag synes jeg det var høyt nivå på rånlæneren, altså. Ja, kan jeg få ta en for, det, for vårt tyske publikum? Ja, vær så god. Det er fra Andreas, og siden jeg da er den som har høyest kompetanse på tysk språk, så er det jeg som velger å ta den. Sant det. Hei, Andreas. Hei, Andreas. Var det beste uttalet også? Ja, det har jeg. Ja. Warum kann ich nicht ein Toilett bauen von Franz Beckenbauer? Hva betyr bauen? Hva sa du? Hva betyr bauen? Ja, det er ikke hva det betyr. Det er for de tyske lytterne bare kose seg med på egen hånd. Men du vet hva det betyr? Ja, ja, ja. Du vil ikke si det. Du vil ikke si det. Hva i all verden er det som er galt med Tor i dag? Oi, oi, oi. Å, faen meg. Ja. Da ble jeg klam i pannebrasken. Oi, oi, oi. Ja, ja. Jeg tar henne. Ja, tar henne du. Asle Rowe. Hei, Asle Rowe. Har sendt den til oss via SMS. 1927 resepsjon. Og så var det han som bestilte en flybillett til Baden-Baden. Han angret, ringte tilbake og sa at han ikke ville ha den, hadden. Den synes jeg var god. Jeg kan ta en fra Ronny. Ja. Hvorfor kan ikke jeg være alene når one-liner... No one-liner. One-liner. Den var gøy den også da. Ja. Det var kjempegøy den altså. Jo, jo. Lo jeg. Skal vi tar en låt vi, og så sender dere inn flere one-linere som dere lager selv rundt omkring på one-liner-verkstedene deres. 1987, kodord er resepsjon, eller rrkrøllalfa.nrk.no. Det er Audi Horn. Dette er P3. Threshold. Jeg har veldig problem med det. Threshold, si det du gjør det. Threshold. Ja, Tore? Threshold. Jeg har aldri litt problem med det. Audrey Horn var det i radioresepsjonen, en norsk band. Hvis dere, dette er helt improvisert, vi går vekk fra manus litt grann. Hvis du, Bjørte, skulle lage et band ut fra en karakter i en tv-serie, hvilken karakter skulle det vært? Morse, kanskje? Inspector Morse? Morse kunne det godt være. Ja, Inspector Morse. Nei, jeg tror det skulle... Vi er Inspector Morse! Fuck you and good night! Nei, jeg tror det måtte bli Bergerac. We are Bergerac! Ja. Ja.
Du har vært, Tore. Var det sånn at jeg måtte lage et band av bare navn på karakteren, eller kan man også bruke seriens titel? Altså, Audrey Horne er jo karakter i Twin Peaks, ikke sant? Ja, for jeg ville så veldig gjerne at, hatt et band som het Politiagentene. For det synes jeg hadde vært et litt morsomt, det vært et sånn morsomt band. Ja. Gjerne med mye trøndere i, som er morsomme på en trøndersk måte. Mm. Men hvis jeg skulle hatt en karakter... Ja. Ja, nei, hva skal han si? Jeg vet hva jeg vet hva jeg vil ha. Kan du ta det først da? Jo, jeg ville hatt lagd et band som er basert på karakteren Hansi fra The Julekalender. Ja, ja. Vi er Hansi! Fuck you and good night! Hansi, buy your album out now! Ja, det høres litt veldig sånn høyreekstremt ut, men det er kanskje ikke noen politiske ideologi i bandet. Nei, ikke i det hele tatt. Ikke, jeg har ikke tenkt ut helt ideologien til bandet nå. Ja, beklager at jeg ikke klarte å løse oppgaven ordentlig, men jeg vil gå for politiagentene. Ja vel, det var ikke helt riktig, men... Kan vi gå tilbake til manuset nå? Kjempefint. Da tar vi den lyden som vi spiller før dette greiene når vi leser opp manuset. Nå får jeg beskjed her fra tekniker Tore om at vi må være veldig korte, for vi skal snart ha nyheter nå klokken 5. Mm. Så vi får bare ta noen raske vannledere, men vi fortsetter da spalten etter nyhetene. Det bedre å kødde med posten enn å poste kødden. Hilsen Stefan Mål. Her kommer den fra Reodor. Hørt om musikeren som aldri ble ferdig på do? Nå var jeg faktisk ikke ferdig. Han var ikke ferdig, nei. Svar, har dere hørt om han? Jeg husker ikke. Hørt om musikeren som aldri ble ferdig på do? Aldri hørt om han. Nei. Han måtte alltid drite en lang marsj. Jeg kan ta en som kommer fra Skrotenissenes dikterstue. Fortere. Hørt om presten som sto i med organisten. Nei. Det skulle Gunnar Stålsett. Flaks med navnet. Paul Bjørte har sendt den. Hei, Paul Bjørte. Hei, jeg skriver, sier han. Har dere hørt verdens korteste sex- og spøkelseshistorie? Aldri. Nei. Vet dere hva en sex- og spøkelseshistorie er? Ja, jeg kan tenke meg det. Ok, her kommer i hvert fall verdens korteste sex- og spøkelseshistorie. Ja, det gikk i døren. Her kommer en fra, ja, Petter fra Trysil. Hei, Petter. Hørte om dvergen som fikk jobb i minibank? Aldri hørt om. Fordi han var kort. Ok, vi ruller i gang en ny låt, og så tar vi nyheter, så kommer vi tilbake inn her under resepsjonen. Dette er Kanye West og Jamie Foxx, Gal Digger. P3. Du hører på radioresepsjonen på NRK P3 denne forholdsvis flotte fredagen, og Bruce Springsteen sang og spilte for deg Radio Nowhere. La meg være ung. Og det skal vi har en nesten full time igjen. Er ikke det fantastisk å tenke på? Det er kjempe digg. All right. Digg fredag. Og hvis vi skal se for oss lytterne våre i dag, jeg husker forrige helg så du for deg en lytter i, hvor er Oscarsland, Bjørte? Så nei, det var i Tvedestrand. Tvedestrand, ja, unnskyld. Mm. En dame med store bryster som lå på en skinnsofa. Mm. Hvilken lytter, hvordan ser du lytterne for deg i dag? Hvor er de, og hvordan ser det ut? Ja, Tore kanskje lyst til å begynne? Ja, jeg kan godt begynne. Ja. Jeg ser for meg en fisker, en ung fisker, som er med foreldrene sine ut på havfiske. Mm. Han har da radio inne i kahytten, eller broen, som det heter. Så på stor båt, ja. Ja, du trenger ikke sværbåten for å ha en bro eller kahytt. Har du kahytt, så har du kommet langt. Ja, du har kanskje det, men det må du nesten ha skal ut på åpent hav. Mm. Og så har han da overbevist de andre på fiskeskuta om at de skal høre på radioresepsjonen. Mm. De andre er litt eldre, synes ikke det er så morsomt, synes det blir litt anmassende. Ja. Men han setter så pris på det. Han går i gul regnjakke, og han skrur ikke av, men folk synes det er litt slitsomt. Er det sånn at han prøver å få de eldre til å like det også, og så blir han litt sånn beklemt, fordi... Han ler høyt av radioprogrammet vårt, og så ler ingen andre, og så blir han litt, han kommer han i en litt sånn klemt situasjon. Ja, det var akkurat det jeg hadde tenkt. Og jeg tror at han sier sånn, men skjønner du ikke humoren da? Skjønner du ikke hvorfor det er morsomt da? Mm-hmm. Og så sier de nei, skjønner du ikke. Jeg synes at Hallo i uken er morsommere. Jeg synes Kalve og Beranek og hun som snakker så raskt. Else Mischlet, ja. Ok, Bjørte, ser du for deg noen lyttere? Ja, han er 65 år. Det er en mann, ja. Han bor i Ålesund. Ikke i Askøy? Nei, han bor i Ålesund. Han ligger strekk ut på kjøkkengulvet. Han ligger, alle ligger da? Ja, han har benskjørhet. Og spisevegring. Ja. Så han har falt om på gulvet, så han ligger på magen og kom seg ikke opp igjen. Og så har han en radio på kjøkkenbenken. Og så har han sånn et sjakkmønstret kjøkkengulv. Men er det ufrivillig?
Det er helt ufrivillig, han kommer seg ikke opp. Ja, men at han hører alene på radioen, eller altså, at han har ramlet, det skjønner jeg. Han ramler ufrivillig. Han hører helt bevisst på radio. Det er veldig gøy å tenke på, for du sa at han har... Hvis noen kan stikke innom han og hjelpe han, så vil det være fint. Ja, hvilken adresse er det? Ålesund. Gata 3. Ålesund Gata 3. Nei, det er Ålesund. Han bor i Stangselleriveien 8. Ok. Det er morsomt å tenke på, fordi du, din lytter, som du ser for deg, han hadde spiseforstyrrelser, og det har faktisk lytteren ned seg for meg også. Er det sant? Da betyr det at det må være noe i den. En jente, det er veldig mye spiseforstyrrelser. En jente fra Bodø som heter Gunilla, som har spiseforstyrrelser. Jeg vil ikke gå inn på akkurat hvilke spiseforstyrrelser hun har. Finnes det flere spiseforstyrrelser? Ja. Bulimi, anoreksi, og det, ja, det er ikke det samme. Ikke anoreksia, det sluttet man å kalle det i 2001, var det ikke? Jo. Så har du bare de som ikke liker å bli forstyrret når de spiser. Mm. Ja. Så lykke til alle dere. Ganske slitne, vanskeligstilte lyttere vi har. Absolutt. I hvert fall de vi ser for oss. Han fiskeren gjør det kjempebra, han. Men de jobber jo mye på akkord, da, så det, noen år går bra, noen år går dårlig. Var det ikke bare hobbyfiske? Nei. Han jobber med fiske. Han er fra Nord-Norge. Jeg misforstår. Nei. Ja, men ok, så bra. Vi gjerne forklare og fortelle oss hvor dere er og hva dere driver med og sånn, når dere hører på radioresepsjonen en fredag ettermiddag. Det kan jo være litt gøy for oss å finne ut av. Ja, på. 1987, god resepsjon. Send oss også one-venere. Det blir veldig mye sending fra dere nå. Men, sending fra oss også, sier. Ja, gi og ta det. Skal vi spille det vi nevner litt snart? Skal vi ta en låt først? Vi tar en låt før vi går videre med one-liner-spalten vår. Okay. Dette her er DumDum Boys Boom Boom. Radioresepsjonens jamaikanske one-liner-spalte. Vi går rett på, og Bjarte, jeg vet at du sitter klar med en one-liner der fra en ivrig lytter. Ja, den kommer ifra Nesna One-liner-fabrikk. Hei, Nesna. Hei, Nesna. Hyggelig å høre fra dere igjen. Ja, veldig flinke er de. Her kommer den første. Hva bruker djevelen i sine brød? Nei, det vet jeg ikke. Jeg vet det, ja. Helvete. Den er fin, den. Tore, vet du også, du sitter der med en... Ja da, jeg sitter her med en klassiker til glede for nye lyttere, som jeg synes det er på tide å ta igjen, og det er flere årsaker til det. Blant annet så har vi fått en jødeforkjemper her i redaksjonen i det siste, og det er jødenes konge, Bjarte Tjøstheim. Hei. Så jeg tenkte at det må være lov å tulle litt med jødene også, de tåler vel det? Åh, de tåler det. Ja, de har selvironi, men det er selvfølgelig en grense for alt. Og vi får se hvor langt vi kommer. Ja, kom igjen, fyrløs. Det er fra Iver. Hei, Ivar. Hei, Iver. Iver skriver. Var det alt? Nei. Han skriver. Hørt om den pedofile jøden som møtte to små gutter og spurte om de ville kjøpe godteri! Det er god, den. Nå må du gi deg, Tore. Nå må du roe han litt grann ned, for dette var ikke morsomt i det hele tatt. Jeg gir ro til deg, Steinar. Jeg synes det jødiske ved det synes jeg er uproblematisk, men jeg synes heller det er å stigmatisere pedofile om at de lokker folk med sjokolade og godteri. Ja, men jeg mener jo at det er et faktum at pedofile lokker til seg gutter eller jenter ved å bruke godteri. Det har skjedd, jeg har hørt om det også i Norge. Og i tillegg så er det en kjent sak. Det skjer vel ikke i Norge? Nei, det skjer vel helst ikke i Norge, men det har vel skjedd. Kanskje i middelalderen da. Det vet man ikke noe om, for man har jo ikke noen nyhetsklipp og sånne ting. Men jeg mener at jøder også er kjent for å være flinke med penger. De ville ikke gitt fra seg gratis godteri. Nei, de ville ikke gjort det. De ville ikke gjort det, de ville sålt det. Jeg synes jeg husker at denne one-lineren ble presentert en gang tidligere. Du sa jo det var en reprise. Det er korrekt. Og sist gang så ble ikke denne one-lineren tatt noe særlig nådig opp. Jeg synes jeg husker, Steinar, at du truer med kringkastingsrådet. Ja. Synes det er litt svagt av deg å ikke nevne de nå i det hele tatt. Jeg har blitt litt romsligere her i radioresepsjonen. Men det får være grenser. Det er høyere takhøyde. Ja. Men så er det sånn også at humor er med på å presse grensene for ytringsfriheten. Og ytringsfriheten har kommet langt siden vi tok denne vitsen forrige gang. Ja, men jeg får si det sånn, jeg er med på spøker med hva som helst, men... Når det kommer til jøder, så skal vi være veldig... Jødedommen. Ja. Være veldig, veldig forsiktig. Mm. Jeg synes det er litt rart at pedofile fortsatt bruker sjokolade og godteri i disse helsetider, at man ikke bruker noe sånn, for eksempel sukkererter, som også er veldig godt. Sukkererter brukte jo i middelalderen. Ja, ikke sant? Mm. Ja. Så det var jo da at det kan går... Kan de sukker? Absolutt. Ja, det er jo ikke bra for noen deler, da. Nei, men det brukte de i middelalderen. Ja, kan de sukker? Mm. Eller anis?
Anis er godt. Ja. Nøtter er godt da. Jeg tror ikke først og fremst de pedofile brydde seg om det var farlig eller ikke, disse sukkerettene, eller kan de sukkere? Det var ikke barnas tannhygiene de var først og fremst ut etter. Ikke det? De kan vel bry seg om barnas tannhygiene selv om de er pedofile? Det er ingen som har sagt at pedofile ikke bryr seg om barns tannhygiene. Men samtidig vil jeg si at jeg tror ikke nøtter fungerer like bra da. Nei. Unnskyld, vil du ha noen nøtter? Nøtter med sjokoladetrekk da. M-kuler da. M-kuler går an. Så får du liksom nøtter og noe litt sunt inn der også. Ja, skjønner. Ja. Kan jeg ta neste ord, Lennart? Ja, klart det. Den kommer fra Kix, og jeg er ikke sikker på... Jeg er ikke sikker på om denne er... Jeg synes bare den ser morsomt ut å lese, men jeg tror ikke han funker helt. Jeg tror det er noe galt, men allikevel så tar du... Ja, men jeg er ikke sikker. Jeg lurer på om jeg rett og slett ikke forstår one-lineren. Jeg kjører i gang, så får vi se. Kjempebra. Hvorfor kan ikke jeg lese avisen når Huey Lewis and the News? Ja. Det burde jo vært sånn at... Bandet vil jo hete Huey Lewis Reads the Paper. Ja, eller Reads the News. Da. Ja. Men da betyr det at Huey Lewis også leser nyheter for eksempel på radioen da. Ja, det kunne bety også. Ja. Det er vanskelig, men det er en morsom, altså, morsom tankerekke han har der. Ja. Hvis jeg kan få svare litt med en annen one-liner som jeg også er litt usikker på. Svarer jeg det? Det er fra Vetle. Hei, Vetle. Han skriver, han er fra Trondheim. Hei, Trondheim. Han skriver, hvorfor står det 17 blondiner utenfor diskoteket, spør han. Mm-hmm. Noen som vet det? Nei. Svaret til Vetle er, fordi man må være 18 for å komme inn. Mm. Ja, skjønner. Skal vi le, ja? Ja, nei, jeg vet ikke om vi skal le der, for da skjønner jeg ikke hvorfor det ikke står 18 blondiner utenfor. Fordi de er ikke smart nok til, de venter på den 18. Men ja, ok, de venter på den 18, ja. Da skjønner jeg det, men da burde du stått fordi de venter på den 18. Fordi det er 18-årsgrense for å komme inn. Nei, fordi at de åpner ikke før den 18. september, tror jeg det betyr. Ok. Vi slipper den igjennom, Tore. Ja, vi slipper den igjennom. Og så lever litt av den. Ja. Og så kan jeg ta den, kanskje. Ja, kult, dette her er en meta-one-liner. Akkurat, hva betyr det? Det skal du oppdage snart. Ja, vel. Det er sendt fra en som er anonym. Ja, vel. Hei. Ikke si hei til anonyme. Nei, unnskyld. Hørt om de to one-linerne som forelsket seg? Nei, det har jeg aldri hørt om. 9 måneder senere fikk de en limerick. Nei! Ah, den var jo fin! Den var jo veldig søt. Ja, det jeg bet meg merke i da jeg leste denne one-lineren er at faktisk one-linere har like lang graviditet som oss mennesker. Mm. Yes. Selv om et one-liner-år er vel ikke mer enn 6 eller 7 menneskeår? La oss si 6 for å gjøre det lettere å regne. Jeg synes det er lettere å regne med 6 enn 7. Det er ganske lett, altså. Ja, men la oss si det er 6... 7, 14, 21, 28, 20. Hør meg. La oss si at et one-liner-år er 6 måneder. Ja, vel? Da vil en graviditet da, i menneskeår være 4,5 måneder. Mm. Så blir det halvparten, da. Ja, vel? Kan jeg tegne fra Rasta? Hei, Rasta. Det... Vet du hvorfor isbiten ikke har armer og bein? Nei, det vet jeg ikke. Nei. Jo, for de er vannskapte. Vi skal videre. Vi rekker en runde til med one-linere. Vi tar en låt... Gjør vi ikke det, Tore? Nei, jeg tror ikke vi har tid til en runde til med one-linere. Nei, vi ikke det, da. Jeg kan få ta en til helt på slutten. Ja, vel, da. Det er bedre enn one-liner fra Stefan og Mona. Hei, Stefan og Mona. Hei, sånn. Det er bedre å kødde med posten enn å poste kødden, og det kunne ikke sagt det bedre selv. Tok ikke jeg den i sted? Nei, den tror jeg du bare lette inn i deg i så fall. Ja, det er, vet du hva? Jeg vet ikke hva som jeg sier ut. Og, nei, jeg. Men tenk på det at det er ikke til å poste kødden, men det er det å få ned i konflikten som er smertefullt. Det er sant det. Ja, det er ikke så greit å få den inn i postkassen heller, er det det? Nei, men du kan legge den i A-post inn på postkontoret. Jeg vet at i min postkasse, jeg kunne ikke fått en penis i min postkasse, for den glippen er ikke stor nok, dessverre. Men da har det vært en syltynn penis, men det vet jeg ikke om at det finnes. Du kan også smart post da, vet du. Smartpost. Du kan sende en smartpost. Da får jeg sånn giro i posten som bare går hen. Ikke giro. Hentelapp. Vi runder av der vi. Jeg sier tusen takk til alle som har sendt inn one-linere denne uken, og fortsett gjerne med det. Da skal vi høre en liten musikksnutt som illustrerer at vi ender denne... Dette som jeg snakket om da. Sekken, ja. Håper alle koser seg der ute. Det gjør i hvert fall vi. Og håper at noe av dette smitter over. Vi skal snart til Fisnes kommune, der de har en festival, årlig festival som heter Fisnes i fest. Dette er Kamen og The People. Det er... Ja,
Er du ferdig der kommen, eller fortsetter det, eller hva? Nei, du fader ut, ja. Det er en helt all right måte å gjøre det på det også, og har blitt gjort mange ganger i musikkhistorien. The People, i radioresepsjonen på P3. Bjarte Perl Kjøstheim. Hei. Til deg. Det er viktig å si hvem som er her, for ellers så kan man folk glemme det. Ja. Så tror man at det er Mina. Ja, ikke sant? Du sier det er Mina. Men hun er ikke her. Men bare tenk på at for eventuelt nye lyttere, så er det ikke sikkert alle klar over at det er de samme tre som sitter i studio under hele dette programmet. Mm. For det er mange som Dagsrevyen for eksempel alternerer jo. De har forskjellige programledere. Mm. Mens vi er de samme hele tiden, altså. Og det er veldig slitsomt. Dagsnytt 18 for eksempel på NRK P2. Ja, eller på NRK 2. Nei, dette, ikke jeg heller. Dette har jeg bare lest. Er det med Steinfeldt? På fredagen er det av til Steinfeldt. Ja, det er sant. Der er det jo nye folk i studio hele veien. Hvor slitsomt er ikke det? Hvor slitsomt er ikke det for lytterne? Ja, å drive og forholde seg til forskjellige stemmer hele tiden. Mm. Nå prøver vi å holde på den sendtiden fra 4 til 6, fredag, lørdag og søndag. Hver eneste uke er på P3, så at folk skal bli vant til det og få en sånn, altså bli kjent med oss da. Ikke sant? Mm. Hvis Dagsnytt 18 hadde gått over til å bare være en eller to personer i studio hele veien, så kunne det godt være at de også kunne ende opp med en 2-timers sending. Ja. Mm. Steinfeldt, har han fri da de andre dagene, eller? Hvordan er det? Ja, det tror jeg. Fader altså. Mm. Lat hans. Jeg sier Lathans Vilhelm. Begge to på en gang. Lathans, skal helst ikke skje, men Lathans Vilhelm. Du skal være veldig, veldig forsiktig, Tore, med å legge deg ut med Steinfeldt. Jeg og Vilhelm, vi skal til Moskva i høstferien. Hva sa jeg? Vilhelm, sa du. Ja, men det er det familien hans kaller han. Ok, dette skal vi gå tilbake igjen til manus. Kan vi godt gjøre. For vi skal snart til Finnsnes kommune, som vi nevnte så vidt for bare noen minutter siden også. Finnsnes kommune er en kommune, hvor ligger den igjen? Helt nord i Hordaland. Mm. Kan du si noen små fakta og opplysninger om Finnsnes? Det bor ca. 3500 innbyggere. Mm. Det er en FRP-kommune, som har 100% oppslutning rundt FRP. Mm. Og det er altså 100% valgdeltakelse. Men betyr det at det ikke finnes, altså Arbeiderpartiet for eksempel har ikke en organisasjon der oppe? Nei, det er jo overhovedet ikke noe poeng i det hele tatt. Nei, men det er poeng, altså det er bare stille spørsmålstegn ved, er hvis det er en organisasjon, Arbeiderpartiorganisasjon der, så ville i hvert fall da de kanskje tre medlemmer i Arbeiderpartiet stemt. Det er ikke tre medlemmer der, for det er 100% valgdeltakelse, okay, og alle sammen har stemt Fremskrittspartiet. Da beklager jeg det. Det er greit, vi skal snart møte gjengen der oppe. Før det så skal vi høre en låt med, dette her er en klassiker. Nirvana, Smells Like Teen Spirit. P3. P3. Dette er Ganske langt nord i Hordaland finner du Finnsnes kommune. I dag bor det 3500 innbyggere i Finnsnes, og arkeologer har funnet spor som tyder på at det har bodd folk i Finnsnes så langt tilbake som 6000 år. Et gammelt sagn forteller at Bjarle Fisarnes var den første som slo seg ned og kalte stedet Fisarnes, som senere ble til Finnsnes. Bjarle kom til Finnsnes på jakt etter fiseringen, som hadde vært i hans familie siden tidenes morgen. Men banditter hadde plyndret og valgteket hele Fisarnes-familien og frårøvet de fiseringene deres. Alle i Fisarnes-familien klarte heldigvis å spore opp sine respektive fiseringer i løpet av kort tid, bortsett fra Bjarle, som jakta på fiseringen sin i 8 år, før han ifølge sagnet kom til Finnsnes. Og der Finnsnes kirke står i dag, fant Bjarle fiseringen sin liggende slengt under en stubbe. Så for å feire og minnes fiseringenes herre, Bjarle Fisarnes, arrangeres det hvert år Finnsnes i fest. Høydepunktet på disse festene er kåringa av Fiseringenes Herre på Finnsnes samfunnshus. All right, folkens. Vi har kommet fram til finalen, og vi står altså igjen med 2 deltakere. Og begge kan altså bli Fiseringenes Herre i dag. Er det ikke fantastisk, folkens? Først ut er Stian Finnsnes. Han kom på 4. plass i fjor, og har dermed allerede satt personlig rekord. Er du klar, Stian Finnsnes? Jeg er klar! Ja, det er bra det. Ja, da skal vi bare se til om fiseringen er som den skal. Skal vi se, Stian? Nei, jeg beklager. Nei, det teller ikke. Vi har ikke begynt enda. Det var dumt. Ja, det er for dårlig med humor. Ja, det får du gjøre. Det får du gjøre. Og da er vi klare. Jeg sier klar, ferdig, og sett i gang, Stian Finnsnes.
Kjempebra, Stian Fisnes. Da tiden ute, mine damer og herrer. Stian Fisnes. Takk for det. Da det Tobias Fisnes som siste deltaker. Ja, hvordan formen, Tobias Fisnes? Jo, den grei, den. Litt slapp i ringen, om du skjønner. Skjønner, skjønner. Men kjenner jeg deg rett, så tar du det med humor. Jeg tar det med humor. Den god, den god. Klar, ferdig, og gå, Tobias Fisnes. Kjempebra, kjempebra. Tida den ute, og da det klart. Fiseringen er Sara heter Stian Fisnes. Ja! Fiseringene Sarre 2007 heter altså Stian Fisnes, og han har et travelt år foran seg. Ja, for han skal i året som kommer dra rundt i Fisnes kommune og underhelle med fiseringen sin. Ja, det værer seg på skoler, barnehager, gamlehjem og selvsagt Fisnes fritidsklubb. Stian Fisnes kan i det neste året også nyte rabatt og prisavslag i flere av butikkene i Fisnes sentrum, blant annet Fisnes Sport, Fisnes olje og bensin, og i baren på Fisnes brygge. Ja, Stian Fisnes kan bare kose seg og ta det hele med humor. Dette er Radioresepsjonen. Du hører på Radioresepsjonen. I samme bil var det med Bo Kaspers orkester, og vi vet jo alle hva Bo Kasper gjorde med den femte Bo Kasper. Han ble frosset ut. Er det sant? Han ble frosset ut og bor nå i skogen, et sted i Sverige. Ja, Uddevalle tror jeg. Ja, eller Sverigeskogen. Sverigeskogen, ja. Uddevalle er det, ja. Og så Bo Kaspers, de er jo, selv om han frøs ut en fyr, så er de faktisk Norges venner. Ja, jo, men det skal ikke så mye til å være Norges venner når du er fra Sverige. Nei. Altså, alle nordmenn er svenske venner, og alle svensker er Norges venner, er ikke det? Så kort fortalt, altså grovt sett. Kort fortalt. Tore, du har sittet og jobbet og slitt gjennom hele sendingen med å finne den beste mulige stand-upen for radioresepsjonen og sluttere. Jeg har jobbet veldig, men i tillegg så har jeg flere verv i redaksjonen. Jeg er jo også ansvarlig for lyden og teknikken og avviklingen av sendingen. Høres ut som en unnskyldning nesten. Ja, jeg prøver jo ikke å bygge opp forventningene til denne stand-upen, som jeg foreløpig bare er litt grann fornøyd med. Ja. Det begynte med at det skulle handle om høst, og jeg prøvde å finne noe da som man kunne kjenne seg igjen i og le av på en humoristisk måte. Altså, jeg fremstiller på en humoristisk måte, folk ler av det. Ja. Og så er det glid over å handle om munker. Akkurat. For det er jo ikke egentlig så mye å lære om høsten. Nei, for jeg merker det at høsten, altså i motsetning til julesesongen da, og sommeren, så er det så mange ting man kjenner seg inn. Da kan man tulle med skjærgård, for eksempel. Alle kjenner til det med skjærgård, og i jula så er det liksom gaver og faen, ja, så hvorfor er det at gaver er så jævla små, og de små gavene til best? Stopp. Du er i gang med gang, altså det er typisk store. Nei, jeg vil ikke prøve å rive meg ned, men jeg vil ikke bygge opp forventningene. Men du kan love oss, Store, at du kommer til å gi alt du kommer til å gi hjerne når stand-up-spalten nå og snart setter i gang. Ja, jeg er jo nødt til å prøve å levere det materialet jeg har, og det handler om å være profesjonell også. Du er en entertainer, du er en singing dance man. Ja, det er jeg absolutt, og jeg jobber jo i media. Og du er, profesjonell også, for jeg mener de tidligere stand-upene vi har hørt fra deg i denne radioserien Radioresepsjon, de har jo vært formidable. Ja, det har vært fantastisk, og jeg og Bjørte kom jo helt i skyggen av ditt stand-up-talent, tror jeg. Vi får se hva denne helgen vil bringe, om det kan snu, rett og slett, eller om jeg klarer å holde meg oppe. Ja, vi skal høre en låt før du går i gang med stand-upen din, Tore. Dette er Plain White Tees, Hey There Delilah. Lykke til, Tore. Tusen takk for det. Break a leg. Jeg håper du klarer å holde deg oppe. Ja, det håper jeg. Ja. Ikke si takk, break a leg. Nå, akkurat nå, hører du. Radioresepsjon i samarbeid med Stand Up Norge og Ringnes presenterer radioresepsjons Stand Up Spalte. Drikk iskald Ringnes lettøl. Ta godt imot dagens første komiker, Tore Sagen! Tusen takk for det. Tore! Faen, ass. Høsten er en jævlig fin tid, det må jeg bare si. Ass. Er det noen som er glad i høsten her, eller? Ja! Hva heter du, da?
Bjørte. Bjørte, hva, hvor gammel er du? 40. 40, ja, men tid å plukkes du også, kanskje? Faen, ass. Nei, men jeg er jævlig glad i høsten, altså høstferie for eksempel. Jævla fin greie det, altså man liksom før i gamle dager så plukket man poteter da. Ja. Og jeg hørte at munker, irske munker da, var jævla flinke til å være lobbyister for poteten og sånt, men hva faen, hva skjedde med munken egentlig? Hva er munkene driver med nå? Hvorfor er ikke munkene med og bestemmer i samfunnet hvis de var så jævla flinke før? Jeg mener sånn der, ja, munker, ja, de er for midtdeler på ulykkesstrekningen i Vestfold. Faen, hvor er munkene? Si fra deg, munkefaen! Nei, jeg bare... Nei, faen, ass. Nei, men munkene bare... Nei, men at... Hva heter du? Torsdagen. Det er ikke ferdig. Nei, bare munkene, da. Jeg bare sånn der, hva, nå er det bare masse prat i politikk, og de bare snakker om barnehagedekning, og det ene er bedre enn det andre, og få det noen folketrygg og sånt. Men ikke bare munkene bare bryte gjennom og si at vi må ha full barnehagedekning, ellers faen, ellers så bare gidder ikke å være munke lenger. Da kan jeg ikke brygge øl og bare faen, eller? Nei, så bare, å, fy fader, ass. Jeg bare, munkene sier bare, jeg synes at staten burde kjøpe seg en i Aker, da. Det synes jeg da. Ja. Og hvis munkene gjør det, så gjør jeg staten det. Ja. Nei, faen ass. Jeg tenker på det med potetferie da. Jeg tror du må ha risferie i Kina, eller? Jeg bare, nå, å, det er så digg. I gamle dager, husker jeg måtte plukke, altså faren din sier bare sånn, jeg måtte alltid plukke ris. Plukke ris hele høstferien. Ja. Å, det er så slik sånn. Høstferie var jo ikke noe gledesforbund før, men nå er det bare, når det er risferie, alle bare, ping, dong, koka, nå reser på hyttetur og bare fyrer peisen, har det fett. Ja. Tusen takk etter Tore-sagen. Hva er det? Tore-sagen! Tore! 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 Jeg synes det fungerte ganske langt, det, Berte. Ja, jeg vet du hva? Jeg hadde litt lave forventninger denne gangen, for det jeg følte ikke som Tore var helt i form før han skulle i gang nå, nei. Men det ble bedre enn jeg hadde fryktet, altså. Ja. Mm. Det hvis jeg kan sette fingeren på nå, og det at det, som vi har hørt tidligere også når du har hatt stand-up, Tore, er jo at du banner mye og bruker det som et virkemiddel for å få fra poengene dine. Jeg synes det kanskje ble, altså jeg er ikke noe redd for banning her, nei, men det ble kanskje overkant mye faen nå. Ja, vet du hva? Jeg er enig med Steinar der, og jeg følte at du satt med en følelse selv av at du ikke hadde nok stoff her, Tore, og at det da ble litt mye sånn, faen altså. Ja, tværet altså, ut. Altså, at du, ja, dro det ut, ja. Dro det ut, ja. Mm. Jeg tenkte først å bruke... Kan han snakke, egentlig? Nei, egentlig ikke. Å nei, jeg har ikke fått lov til å si noen ord mot slutten. Si noen ord. Nei, for jeg tenkte også på det at kanskje dette materialet, at det blir litt for kort da, ikke at det var for tynt, det følte jeg ikke. Å nei. Men på den måten så følte jeg også at jeg kunne gjøre det mer stand-up-aktig enn vi har vært flinke til å gjøre tidligere, ja. Ved å ha pauser og si faen og la folk le ferdig og ta seg en sluttkapitel og sånn. Så det var egentlig litt bevisst, men samtidig så skjønner jeg at det falt igjennom, og rett og slett bare tyde på at jeg ikke hadde nok materiale. Så bra at du skjønner det i hvert fall da. Ja, for vi hadde jo ledd ferdig flere ganger, men du holdt fremdeles på å si faen. Og da kan du si at da gjorde jeg det trikset ved å slenge litt på mikrofonledningen og se ned og le litt for meg selv og si faen. Ikke sant. Vi skal si tusen takk for ditt bidrag. Ja. I morgen, Bjørte, er det lørdag. Da er det som kjent din tur til å ha stand-up comedy. Ja, det er relativt kjent. Det vet alle. Så følg med på det. Tusen takk, Tore. Bare hyggelig. Tore Sagen til. Dette er P3. You made me like it, 1990s i radioresepsjonen på NRK P3. Au! All right! Swing! So, party on! Goth! Party on wine! La meg være ung! Yeah! Det, all night long! Nei, det blir for mye. Det er ikke over strek. Det blir en for mye. Det er over for i dag. Det er fredag, men fredagskvelden er ikke over av den grunn. Selv om vi slutter nå, så må ikke dere legge inn årene og legge dere badekar og kutte årene deres. På ingen måte. Fortsett å høre på P3, og hør på P3 fredag, som kommer like etter oss. Vi skal si noen velvalgte ord om podcasttjenesten vår. Kanskje du har lyst til å si noen ord om det, Tore? Ja, det kan jeg gjøre. Du kan laste ned podcast på nrk.no/podcast, eller så kan du klikke deg inn på iTunes og laste ned derfra. Da finner du det på iPod-lista. Podcast-lista der på høyre hånd. Og det skal fungere helt ubeklagelig nå, så det er ikke noe å kvise seg for. Bare gå inn og laste ned. Ingen sure minner. Ingen sure minner. Det er kun herreavdelingen som ligger foran oss på denne lista. Mm. Radiodokumentaren har også nå rykket et hakk opp. Men det er veldig interessant. Det er gøy det også. Det er kanskje mer interessant enn gøy. Ja. Mm. Bjørte Paul, hva vil du si til lytterne som siste ord i dag? Jeg vil si ta vare på deg selv. Ta på deg varme klær. Ikke gå ut med vårt hår. Og så ikke ha for mye salt
i maten. Ja, jeg tenkte mer på sånn takk for at dere har bidratt med så mange tekstmeldinger og e-poster og sånn, ja. Så, altså, nei, det hadde jeg ikke tenkt å si. Men det kan jeg gjøre da, som er programleder og ansvarlig redaktør. Tusen takk for alt dere har sendt inn til oss, og send oss gjerne spørsmål til Radioresepsjonens postkasse. Postkasse. Som vi skal ha i morgen da, fra 4 til 6. Da er det lytterne har stemt, Tore. Ja, de har sagt at du skal bli skutt i dag av vår MP5 softgun. Jeg skjønner det. Jeg kan godt gjøre det, Bjørte. Vær så god. Jeg skjønner det. Jeg tar av den lille sikkerhetshetten. Jeg skjønner det. Skytter på gevær, altså. Vet du hva, jeg skal ikke vente, ja, fordi det vil bare være. Den satt. Det var veldig, veldig godt skutt, Steiner. Hør på oss i morgen også. Vi avslutter med Kiss, I Was Made For Loving You. Ha det! Ha det bra!